Da bare testet jeg mitt nye iPhone 3GS videokamera. Sjekke kvaliteten på det. Så når vi først inn her, så prøver vi fokusknappen hvis noen fokuserer på sofaen først. Ja, du kan ikke gjøre det noen. Ah, ja, ok, skitt på det. Ikke saken jeg skal ha kvalitet på denne videoen, det ser det ut som. Nå skifter jeg litt mellom inn og ute, så. Men det er ute fokusen, så ser det ut til å fungere veldig, veldig bra. Veldig bra, egentlig. Jeg skal ut på alt her, så. Kvaliteten ser ikke så verst ut. Se om de kan zoome her. Nei, det kan du ikke gjøre. Det kommer en applikasjon som gjør det etter hvert en gang. Ok.